Jeg skulle bare gå inn og rydde den. Ja. Vi må bort dit. Nei, faen, vi må bort til Frode. Ja, hva skal vi gjøre? Ja, han dør jo Frode nå. Jeg tror ikke vi klarer å ta Frode nå. Hør om løper her. En til. Fuck, hvor er det skjøtt fra? Utenfor vinduet. Ja, jeg healer. Kommer sikkert inn her. Åh, siste skuddet! Dag, Hellfire Olsen. Det var fantastisk.